Så nå må jeg ta disse her på ny. Ja, det er det gamle Mega Man 2-bossene der. Men jeg vet ikke, lurer om jeg skal hjem og spise middag nå. Ja, bare ta oss og save da. Da kan jeg bare save det, ja. Det er jækla greit at du kan save det her på Legacy. Ja, det er jo så det. Det er sånn som det her. Og så, selv om det er ingen som ser på nå, så... Takk for at du kom. Ja, selvfølgelig, bare kult det. Jeg kan fortsette en annen dag. Det kan det, og dette var jo, det fungerte ganske greit opplegget her til Det stillene. virker jo kanonbra. Det gjorde jo det. Det er på grunn av at Det jeg var er så, jo ingen problem. det er på grunn av at jeg er så jævlig flink til å sette opp et år. Jeg kommer. Alright, Nummer 1. da avslutter jeg strømming. Ja. Ha det bra! Ha det.